Dette er en av de mest solgte elbilene i Norges historie. Nå har vi leveringsklare e-golfer her på Kokstad. Årsaken til suksess er mange. Historisk sett har e-golf holdt seg veldig godt i verdi, noe som gjør dette til en rimelig bil å eie. Med hurtiglading er ikke bare e-golf en bybil, men også en turbil. Lavt forbruk takket være varmepumpe gir god rekkevidde både på sommer og vinter. E-golf har mye standardutstyr, som adaptiv cruise og navigasjon. I tillegg har mange av bilene skinn, ryggekamera og keyless. Her har du mulighet til taklast som sykler, kajaker, ski og takboks. Noe kundene våre skryter mest av er kjørekomforten og kvalitetsfølelsen. Den tror jeg du også kommer til å like.